Hei, og velkommen til en ny Clash Royale-video der jeg testes deres dekk, og første dekket jeg skal teste ut er fra Limei, og det består av barbarer, speednisser, Skelett Army. Det består av lakehorde, vilsvinnrytter, minipekka, ballong og så mye som en nissetønne. Så la oss hoppe rett inn i kampen, så ser vi hvordan dette her går. Jeg begynner med lykke til, som jeg pleier å gjøre. Skal vi se, hva har vi... Skal vi begynne med mine pekka da, kanskje? Setter vi mine pekka til venstre her. Får se hva han gjør. La han load up. Ok, hvis vi bare tar den bak der. Og så kan vi ta barbarer der. Vi får gjort noe damage, forhåpentligvis. Ok, der kommer ridder, da. Skal vi bare tenke litt sånn. Bare for nå kommer jeg til å ta splash damage, men det er greit. Skal ikke helt hvorfor han tok ut det han gjorde, men vi prøver å gjøre litt mer damage på venstre side. Baby dragon. Jeg tror vi får ned venstre tårn, i hvert fall. Skal vi se. Jeg har ikke noe som kan ta ned babydragon, det er litt kjedelig, så... La oss bare gjøre slik. Ja, det gikk jo fort ned. Ok. Vi får håpe på at jeg får gjort noe damage. Så jeg får bare bruke vilsvinnrytter. Kom igjen da. Bare her loader bra. Av og til så lurer jeg på hva han gjør, altså hva han tenker på. Han kommer med kanon, det er en smart trekk faktisk. Kanon er ganske bra faktisk. Litt, ok, baby dragon der. Skal bare drive og tenke litt hvordan jeg skal gjøre dette her. Da vi bare gjør slik. Sånn. Så lenge jeg får ned det jeg vil ha, så er det bra. Da går hvertfall høyre tårn nesten ned da. Eller den går ned der. Supert. Trenger ikke at vi egentlig bare rusher opp med det der. Og så får vi heller bare bruke... Jeg skjønner ikke hvorfor de gikk ned da, men sånn er det. Han kjører noe... Altså han tror han gjør det, men... Prøv å være smart, men... Tror han har tapt for lenge siden. Beklager for det. Bra spilt for min del. Så må vi bare la tiden gå ut da. Klarer jeg for hele? Ja, det gjorde jeg. Akkurat. Veldig, veldig bra. Da skal vi prøve neste dekk. Jeg følte at jeg ikke snakket så veldig mye, for jeg konsentrerte meg, så jeg beklager for det. Neste dekk er fra Truls Hauk, og den består av prins og hoggeridder, ildånder, kanon, nissetønner, barbarer, piler og lakehorde. Så la oss egentlig bare hoppe inn, og så ser vi hvordan dette her går. Eller la oss først åpne den her da. Sånn. La oss hoppe inn. Ha lykke til, som jeg pleier å si. Skal vi se hvor vi skal spawne opp på. Jeg tror vi tar og... skal vi se. Tak. Ok, vi kjører den der. Så kjører vi den der. Og så kjører vi ildånder i bakgrunnen. Sånn. Da får jeg i hvert fall gjort noe damage på den. Han var ganske kraftig, det var han. La oss bare sette opp en slik der da. Den kommer sikkert gående som bare det. Ja, det var jeg regnet med. Skal vi det? Her kommer nissetønne. Han er jo level 8 på nissetønne. Den der nissetønne er kraftig som fy. Jeg har ikke noe jeg kan ta ned den der enn og... Satse på at mine her gjør jobben sin. Pluss at vi kan ta og bare gjøre slik.
Da blir det litt mindre. Jeg kan ikke skjønne at bomber er så ekstremt kraftige, egentlig. Jeg har, som jeg sier, jeg har ingenting. Ah, ja! Da så! Dette her var ikke helt som jeg ville at det skulle skje, men det er greit. For den var mye mer kraftigere enn jeg trodde. La oss bare få ned det der, og så får vi mine pekka gjøre jobben sin, og så får vi håpe på at det her er en smart ting. Han kommer sikkert til å sette ut noe. Skal vi se. Jeg var for charge. Venstre tårnet gikk ned. Vi er på ferd med å gå på det andre tårnet. La oss bare charge den her på høyre side. Der. Han har gitt opp, eller hva han har gjort? Han har gitt opp. Da får vi ta en sånn gråtefjes. Det kom ikke som forventet. Jeg trodde han skulle knuse meg der, men han, på en eller annen rar måte, så ga han opp. Jeg synes det er veldig rart. Men, sånn er det. Jeg får lov å... Så jeg skal ta og... avslutte denne episoden her for i dag. Jeg håper dere likte denne episoden her. Hvis du gjorde det, ta og lik videoen, eller hashtag tommel opp, som jeg pleier. Da var runden over, som du så, og dette her kom som... Da var runden over. Det kom litt som en sjokk at han ga opp, fordi han hadde en ganske bra start, synes jeg, fordi jeg er ikke noe god på det spillet her. Men at han ga opp etter jeg slo ut det første venstre tårn, det synes jeg er litt rart. Men uansett, jeg håper dere likte denne videoen her. Hvis du gjorde det, ta og like videoen, eller hashtag tommel opp, så jeg pleier å si. Kommenter nede i kommentarfelt til neste dekk. Og hvis du ikke er abonnert, så er det bare å gjøre det, fordi det setter jeg stor pris på. Så snakkes vi til en ny video. Ha det bra.